So now vi har gått gjennom forskjellige beskrivelser av lager, lager per funksjon, lager per demand, intern eller ekstern etterspørsel, for funksjon, eller per posisjon i production process. Så nå vi skal se på kostnader. Ok? Så for selvfølgelig det finnes det store kostnader for å ha en lager. Først, vi må lage plass. Vi må betale leie. Vi må forsikring. Det kan koste mye i forsikring hvis du tenker for eksempel bil, lager plass. Ja. Eksempel, du kan ha en lager av bil, fordi det er folk som kjører rundt, som leverer ting. Der vi snakker om asset management. Du må betale forsikring for alle. Du må også selvfølgelig betale skatter og avgifter. Og kapitalkostnader. Så det er vanlig hvis du har kjøpt råvarer og sånn. Det er penger som er ikke investert på et andre formål. Ok, så der er det penger vi kapitalpenger som bare sover på hylla, eller på parkingplass, eller på hva du vil. Ikurans, hva er det som går ut på dato? Jeg har flere eksempler av det. Vi kan tenke for eksempel på hjem for å jobbe på en verft. Det er lov å bruke dem bare 3 år. Så hvis du lager hjelm, og du har en hjelm som er gammelere enn 3 år, da må den gives. Så det kan bli dumt. Vi kan gå ut på dato, men det kan gå på en autre måte. For eksempel, du har lagre en del ting, og du har en endring i kravspesifikasjon fra kunde. Så for eksempel, du har lagret kvitthjelm, og kunde endrer sin og andre kravspek og sier at ja, jeg vil ha gullhjelm. Fordi han satte alle underleverandørene moi Guillaume eller sånn. Så der har vi en rentap. Ja, ça kan bli au-delà. Men det er enkelt. Hvis du tenker at asset management, det er veldig typisk ting, så du sender ting slik at folk kan jobbe. Og når du får tilbake utstyr, de er ødelagt. Sveiseapparatene. Du sender sveiseapparatene slik at ansatte kan lage beina til stolene. Og du får sveiseapparatene tilbake når den er ødelagt. Når du må reparere. Du har kostnad ved å administrere lager, så vi skal se i detalj den del. Selvfølgelig du må telle, du må sorte, du må réparer ting, så du må ha folk ou du må ha data system pour des dire. Og der er det også siste point, du har varer som kan bli stjålet eller forsvinner på en annen måte. Så det er utrolig mange måter at ting kan forsvinne. Det er noen som tar en ting og glemte å gi beskjed. Du har når du sorter en ting, du feil og den er ikke varer er ikke på riktig plass, den går
en produkt som datt ned og rullet under pulten, og ikke noen vet at det finnes der. Det er veldig mange måter at du mister ting. Men vi har også et problem. Og ikke det gjør. Så tomlegger en dårlig kundeservice. Hver gang kunde kommer og lurer på om det er mulig å få en din produkt, og du sier ah, sorry, jeg er tomt. Det går ikke. Vi har også en stor kostnader for å bestille små kvanta ofte, så det er veldig vanlig. Hvis du tenker at du har en maskin, og hver gang du vil produsere en lille série, du må starte opp maskinen. Ok, så det tar ganske lang tid for å starte opp maskinen. 3-4 timer. Da det er en kostnad. Ok, så hvis du produserer veldig små kvanta, ofte, da har du en stor kost. Bare for å starte opp maskinen, for eksempel. Så det er det samme, så så det er etterlevering av eller deler av order. Så du må, når du har levert det, du må sjekke alt. Du må ha alt ferdig, du må ordne det ut til. Ok? Produksjon takk. Forskjellig fra etterspørsel takk, så. Som sagt, det tar tid, men det er alle kan forstå for de forskjellige kostnader det er å ikke legge. Du kan ha ekstra kostnader for å redusere normal produksjon tid. Ok, så alle forstår at vi må ha en del lager for produksjon. På en vanlig måte, det største problemet er ikke kostnader og ikke ha et lager. Det er mer vanligvis alle personer som produserer noe, vil ha lager. Ok, så for dem det er veldig viktig. Din er å prøve å ha den mest effektive mulig lager. Det er det viktigste, fordi på en natur det vil bli veldig naturlig for folk å lagre ting. Men du må kontrollere at den lager er ikke for høy på grunn av dårlig styring. Og du må prøve å ha den mest effektive lager som den minste kostnad og den største effektivitet. Det er hele poenget.